President, Forsvaret er en av landets viktigste arbeidsplasser, og vi skal ha høy tillit til de som har det som arbeidsplass, men det skal også være en trygg arbeidsplass for alle, og jeg tror reaksjonene som har kommet på det som har skjedd har vært voldsomt sterke hos de aller fleste, og jeg tror nok også at den første veien til å få til endring er å erkjenne at det er et problem. Og president, jeg mener også det er viktige tiltak som har blitt iverksatt. Det har vært viktig både for varslernes del. Varslerne skal ha trygghet i å stå fram. De skal ha trygghet i at varslet følges opp. Og det må være en tydelig linje fra Forsvarets side, tydelig lederansvar, og fortelle både unge og eldre i Forsvaret hva som er akseptabel adferd og ikke, og at ikke akseptabel adferd får konsekvenser i Forsvaret som overalt ellers. Så president, mitt spørsmål er hvilke konkrete frister har forsvarsministeren nå gitt Forsvaret for iverksetting av for eksempel endret varslingsrutiner og opprydding i en kultur, og hvordan følger Forsvarsdepartementet dette konkret opp? Statsråd. Ja, president, jeg er enig i den vurderingen av situasjonen som representanten gir. Dette har jo vært følt opp overfor forsvarssjefen og Forsvaret helt fra de første sakene kom opp da våren og forsommeren i fjor. Og jeg bedde jo da, allerede da, om en rapport tilbake fra forsvarssjefen på viktige tiltak. Og det ble jo satt inn tiltak knyttet da til både skolering og kursing av folk med personellansvar, gjennomgang av åpne varsler for kontroll av reaksjoner. Og et av de tiltakene som forsvarssjefen kom tilbake på var jo også en ekstern gjennomgang av varslingsinstituttet, og den kom jo med rapporten fra PwC, og jeg fikk en ny rapport da, som jeg etterlyst fra forsvarssjefen før jul i fjor, og jeg venter en ny rapport på framdriften av de her tiltakene og en rekke andre fram mot sommeren, og så er det ingen...